Ønsker du å utvikle deg som sanger? På Viken får du jobbe med sangteknikk og lære å kjenne stemmen din bedre. Du får muligheten til å arrangere låter du liker i din stil, som du får øvd og sunget med band. I løpet av året på Viken har du muligheten til å opptre på flere turnéer og rundt 100 konserter. Få vokalcoaching av sangere og musikere i bransjen, som hjelper deg på veien der du ønsker å nå som sanger. På Viken har du muligheten til å skape akkurat det musikere du ønsker.